Her skal vi se på tekstbrytning av bilder i forhold til tekst. Jeg har satt inn noen bilder og skal vise deg noen eksempler. Aller først, jeg klikker på bildet, og da får jeg fram dette ikonet som er ikonet for tekstbrytning. Det får jeg enten fram her ved bildet, eller så går jeg opp på skillekortet på toppen som heter bildeformat, og så går jeg bort her på dette valget som heter bryt tekst. Og her kan jeg få noen forhåndsvisninger av hvordan teksten brytes i forhold til de forskjellige valgene. Ok, la oss titte på det. Jeg går inn her, og så trykker jeg her, og så går jeg for eksempel inn og velger dette valget som heter firkant. Trykker jeg på det, så får jeg teksten ved siden av bildet. Jeg kan selvfølgelig flytte bildet rundt og få forskjellige brytninger. Det er ikke noe lurt å sette bildet på midten og ha tekst på begge sider, for da leses linja i sin helhet bortover. Så klar anbefaling fra meg, plasser bildet sånn at den ligger enten til høyre eller venstre for teksten. Det neste alternativet vi skal titte på, hvis jeg klikker på denne her, det er det som heter tett. Og det forutsetter jo da at du har et sånt variabelt bilde som jeg har, som ikke nødvendigvis har rette kanter. Jeg går på ikonet igjen, og så velger jeg den funksjonen som heter tett. Som vi ser nå, så legger teksten seg litt forskjellig i forhold til hvor bildet er. Det er litt viktig at man ikke gir muligheten, sånn som dere ser nå, at teksten kommer til venstre for ikonet. Dette her er ikke noe god løsning i forhold til plassering. Så hvis du skal ha tett, så kan du godt gjøre det, men pass på når du drar den rundt her at du ikke får noe tekst som kommer på begge sider av bildet her også. Vi skal også titte på andre alternativer, og da går jeg inn her, og så velger jeg dette her som enten heter foran tekst. Da blir teksten liggende foran, og det er jo ikke så veldig lurt nødvendigvis, av og til kanskje du vil ha det, men da kan du ikke lese teksten. Et annet alternativ er det som heter ettertekst. Da blir bildet liggende etter teksten. Jeg angrer meg i dette tilfellet, for det som kan være lurt i forhold til hvis du skal legge et bilde etter teksten, det er at du går her på bildeformat, og så velger du dette valget som heter gjennomsiktighet, og her ser du at her kan du gjøre en mer uskarp, og det passer seg mye bedre hvis du velger å legge teksten etter i bakgrunnen i forhold til teksten. Hvis du ønsker å forandre på bildet, er et godt tips er at du må gå og så klikke et enter, slik at du faktisk får et opprom, slik at du kan trykke på bildet igjen hvis du vil gjøre en forandring.